Hei, vi er Gammelunddal, og velkommen til 19. desember. Og det her er en stor dag for oss. Ja, stor dag for oss, fordi det var da vi startet YouTube. Det var da vi startet YouTube. Første gang. Ikke bare på denne kanalen, men på den gamle også. På den gamle kanalen vår. Så det var da vi liksom lovet vår første episode. Så dere kan se et lite tilbakeblikk, bare sånn kjapt. Hva er det her nå? Her kommer til første episode av Gammelunddal, ja. Spørsmålsrunde! Første spørsmål. Hvordan ble dere venner? Ja, det var det. Så det var det, og du kan se den nå. Vi har en sånn spilleliste som du kan sjekke. Den heter Gammelunddal. Ja. Som den kan vi legge inn i beskrivelsen. Men det er sjukt. Ett år. Ett år, ja. Det er liksom, det er et stort tall. At dere har holdt ut med oss så lenge er fantastisk. Ja, eller dere som kommer nå. Eller dere som kommer nå til sommeren da, når vi starter en ny kanal. Eller til vinteren faktisk. Ja. Vi hadde en Q&A på en måte da. Ja, vi hadde en Q&A i første episoden. Så nå har vi oppgradert oss, vi har Snapchat Q&A. Snapchat Q&A, og det har vi fått etterspørsel av dere fans. Ok, da starter vi med første. Ja, litt sånn. Om dere hadde vært enhjørninger i en dag, hva hadde dere gjort? Ja, hvis vi hadde vært enhjørninger i en dag, jeg vet ikke, jeg ville vel flydd. Jeg ville flydd rundt, og så ville jeg gått til en matbutikk. Ja, rappe all maten, for liksom, når det er en enhjørning, de driter om du stjeler da. Da kan du få, wow, jeg kan bare ta alt. Du kan liksom gå inn på sånn der, du kan gå inn liksom på Apple og bare ta en iPhone. På Apple og bare ta en iPhone. Ja, det ville vi gjort. Ja, hvis du er en enhjørning. Da tar vi neste. Er de rollene dere fikk jenter ulikt dere? Ja, det er et kult spørsmål. Ja, det er det. Ja, vi kan starte med André, som du er jenter. Han er mye mer rampet enn det er, kanskje. Han gjør ting, han tenker ikke så mye på hva andre tenker, kan man jo si. Han bryr seg litt mer, han er egoistisk og skrytende. Det er ikke jeg. Åh, så det er badass, eller? Ja, han er litt sånn frekk da. Ja, frekk. Litt sånn på en rar måte. Så ja, da tar vi neste. Hva er favorittbrusene dere? Hva er favorittbrusene våre? Ja, det er cola. Jeg tror jeg går for cola, jeg også. Ja, cola. Det er litt godt. Men nå om julen, så er det julebrus. Kjente dere hverandre før dere begynte jenter? Ja, det gjorde vi, fordi alle trodde at vi ble venner når vi var med jenter. Vi har kjent hverandre lenge, lenge for jenter. Vi kjente hverandre siden barnehagen med. Da ble vi først venner. Jeg var ikke med jenter når vi var i barnehagen. Nei, ingen av oss var det. Nei, ikke sant. Ja, jeg hadde en gul barnehage, og han hadde en rød barnehage til siden av. Og så snakket vi gjerne, og så en dag inviterte han til bursdagen. Han inviterte meg til bursdag og sånn. Men jeg var litt sjenert, så jeg gadd ikke. Og så løpte vi rundt på plenen og ble venner. Vi ble venner, ja. Så etter hvert i sånn 4. klasse eller 3. klasse startet vi å lage, og 2. klasse til meg, så startet vi å lage filmer og sånn. Ja, vi lager filmer sammen. Så det er liksom det som er grunnlaget til min dag. Så vi har kjent hverandre lenge for jenter, det vil jeg bare si. Det har jo et veldig bra video. Det var det beste dere vet å være på YouTube. Og har vært med jenter. Ja, det var et fint spørsmål. Hva det beste med jenter og YouTube, hva det er? Det er vel å være sammen, henge sammen. Å henge sammen, ja. Lage video, vet ikke. Ja, det er liksom og skuespille sammen, vet ikke. Det er på en måte det at man kan gjøre det man liker mest av alt. Og så kan man liksom få så god respons av dere som ser på den videoen her akkurat nå. Ja, så det er det beste, det å få god tilbakemelding og liksom det å kunne gjøre det man liker, og folk liker det også. Så det synes jeg er utrolig kult. Men takk for spørsmålet. Ja, takk for spørsmålet. Hei Herman og Magnus, jeg bare lurte på når sesong 7 i Jenter kommer ut. Det vet vi ikke, folkens. Vi vet ikke. Dessverre. Hei, jeg lurte på hvorfor dere startet kanalen. Du kan stemme. Ja, hvorfor vi startet i YouTube-kanalen. Jeg tror det var det at vi lagde videoer når vi var små. Og så var vi Sverige. Og så var vi Sverige. Fordi vi tenkte all den kunnskapen her man hadde med å redigere videoer. Og den kunnskapen Magnus sa. Jeg hadde ikke så mye kunnskap da, men nå har jeg liksom blitt litt mer journalist på en måte. Eller jeg har gjort journalist, men liksom jeg finne på hva vi skal si noen ganger og litt sånn type. Han er redigerende og finner også på hva vi skal si, så begge kommenterer og... Så blander man liksom en redigerer og unnskylder litt, så får du talkshow. Ja, talkshow. Ja, så vi startet nok YouTube fordi begge hadde interessen for det å lage film og... Ja. Hva er deres favorittspill? Ja, hva vårt favorittspill er? I sommer så var vi... Det er ikke mitt favorittspill, men jeg tror det kanskje det er noen sitt. I sommer spilte vi veldig mye Agar.io. Agar.io, ja. Vi var helt hekta. Det var nesten noen i sommer, hver gang vi overnatta, så var det sånn... Jeg kom til Magnus, og så gamet vi. Og så plutselig, ikke sant, så ble det mørkt. Og så når vi var ferdige med å game, så var det lyst, og vi bare... Åh, det er morgen igjen. Så det var liksom... Agar.io, det var et bra spill. Men hva med deg, Magnus? Mitt er nok... Jeg går for det gode gamle. Det er litt sånn skytespill og sånn, men Agar.io er også veldig sånn Call of Duty og sånn. Og så liker jeg veldig godt et spill som heter Left 4 Dead. Det er sånn Left 4 Dead 2. Det er sånn zombiespill. Ok, neste. Ok. Hva er deres favorittminne sammen? Vårt beste... Det er vanskelig å velge. Ja, det beste minnet vi har hatt. Ja, det er det. Vi har hatt så mange minner. Vi ler utrolig mye sammen. Vi kan på en måte si alt til hverandre, og vi har opplevd utrolig mye sammen. Det beste minnet mitt med Hernan var nok, jeg kan si tre da, ett i Spania. Vi var i Spania sammen. Det var ganske gøy. Jeg er tiden i Sverige, på Strømstad. Jeg er ikke kommet på det tredje, det er så mange andre. Jeg tror det beste minnet jeg har hatt med Magnus er nok... Det er nok alle de gangene jeg har vært hjemme hos deg, Magnus. Og så har vi fått så sjukt lættis at det har vært sånn vi har ikke greid å stoppe en gang. Det har vært sånn jeg har holdt på å damme flere ganger. Vi har i hvert fall hatt mange minner. Ok, da tar vi neste. Hvem av dere var det som bestemte at dere skulle lage en YouTube-kanal? Det var vel bestemt... Du kom med forslaget. Det var Herman. Det var jo... fordi jeg var på en sånn samføre i... Var det i fjor? Ja, det var i fjor. Og da jeg reiste i 2 måneder rundt om i verden. Og da når du reiser med lillebroren din, så er det ikke alltid like gøy å henge med lillebroren din. Man blir litt lei. Og da kommer det mye tanker i hodet. Det kommer så utrolig mange tanker for hvert nytt sted jeg var. Så plutselig så bare tenkte jeg, oi, fordi jeg og Magnus, vi hang jo alltid så mye sammen. Så tenkte vi, kanskje Magnus han er jo god i sånn der spørsmål og sånn. Og jeg liker jo redigering og filming og alt. Så kanskje vi kan slå sammen det til talkshow. Men det jeg hadde i hjernen min, hva det talkshowet skulle være, var noe helt annet enn hva det ble. Men det det har blitt til nå er jo... Ja, Herman trodde at det ikke skulle få gjester og sånn. Nei, jeg trodde vi skulle liksom gå rundt og filme på gata og sånn, og liksom intervjue folk på gata, men her sitter vi i dag. Neste spørsmål. Jeg lurer på om dere likte å spille i Jenter. Ja, om vi likte å spille jenter. Ja, det var gøy. Vi spiller jo fortsatt der. Det er liksom at så mange følger med på det man gjør, liksom. Det er ganske sykt. Hei, jeg har 2 spørsmål. Det ene er, gleder dere dere til jul, og liker dere Markus og Martinus? Ja, og vi gleder oss til jul. Ja, selvfølgelig gjør vi det. Det er derfor vi startet denne julekalenderen. Ja, vi hadde ikke laget denne julekalenderen her hvis vi ikke hadde gledet oss til jul. Ja, ikke sant? Og vi liker Marcus og Martinus. Vi er ikke sånn ekstremt fan av dem. Ja, men vi synes det de gjør. De er veldig kule, og de har dritbra musikk. Ja, de har kjempebra fengende musikk, så ja, de er utrolig kule. Ok, da tar vi neste. Har dere alltid drømt om å bli youtubere og skuespillere? Ja. Jeg tror når jeg var liten, så tenkte jeg aldri på å bli en skuespiller eller en YouTuber. Nei, men han tenkte på å lage videoer. Jeg tenkte på å lage videoer. Og redigere og sånt. Ja, vi lagde sånn gammel kanal som Star Movie. Ja, Star Movie. Det var før nå, og det var dritlenge siden vi lagde noe. Ja, den har kanskje snart 5-årsjubileum, så... Det var veldig morsomt, fordi jeg var med på en sånn video da den het Magnus Hopper. Magnus Hopper, ja. Det er ikke like bra titel som... Eller det er den beste titelen, kanskje vi skulle lage en remake. Fordi vi har noen trampolinbakker her da... Ja, så bare lagde en video der hvor han hoppet opp på den. Med sånn... dun, dun, dun. Og så kom det sånn Magnusopper. Ja, det var det. Det er veldig gøy. Veldig gøy. Ok, neste spørsmål. Hei, jeg lurte på hva det beste dere har fått til jul er. Hva er det beste dere har fått til jul? Ja, hun er jo en av dine fanpage. Ja, dere må sjekke de på Instagram. De har følt med oss fra starten. Så de er med på ettårsjubileet vårt, egentlig. Så gratis til Camilla og Malin. For å være en av fanpage. Ja, tusen takk. Ja, men det var jo svare på spørsmål, da. Ja, spørsmål. Ja. Hva er det beste jeg har fått til jul? Jo, jeg husker en gang. Det var ikke julegave da. Men jeg husker Gud i hvert fall. Det var 2013 eller noe sånt. Jeg var skikkelig fan av Justin Bieber. Og så var det sånn at Magnus, han hadde... Det var på julaften. Og Magnus ringer meg. Og så sier jeg, hallo Magnus. Og så bare, god jul. Og så bare sier han, god jul. Gjett hva jeg har fått da. Og så bare, hva er det du har fått da, Magnus? Jeg har fått Justin Bieber-billetter. Jeg bare, oh shit. Men så hadde jeg liksom, å nei, jeg må jo være takknemlig over det jeg får. Så jeg var jo takknemlig, men inni meg så tenkte jeg, å. Men så fikk jeg det etterpå, og da ble jeg skikkelig glad av mamma og pappa. Vi dro til Tyskland og sånn. Så det var det beste jeg fikk. Hva er det for deg, Magnus? Det beste jeg har fått er et PlayStation 4-spill. Nei, PlayStation 3-spill, men det. Det er det beste. Ja, kult. Ja. Ok, neste. Ja, neste. Hva er deres beste minne med Gammelunddal? Hva er favorittgodteri deres? Det beste minnet med Gammelunddal, det er vel kanskje alle gjestene vi har fått. Alle gjestene vi har fått. Ja, det har vært veldig gøy. Altså, det er mye bak kamera som dere ikke vet om. Som er veldig gøy. Som er gøy. Jeg skal lage en sånn video. Og så var favorittgodteri i år. Smash. Smash? Ja, mitt er heksehyl. De der lakrisgreiene. Og lakrispiper. Så er det der. Hei, Magnus, du har en dødelig latter. Jeg elsker den. Og to ting. Hva er det dere ser en jente? Og skal løpe på Norway Cup neste år? Ha det! Ja, det spør... Ja, tusen takk. Jeg har en litt dødelig latter. Jeg er enig. Det er litt sånn crazy. Det er bra. Hva om dere ser en jente? Ja, du kan starte du. Snill, hyggelig, grei. Ja, det er liksom det på en måte, det er personligheten som teller mest egentlig. Fordi det er på en måte, hvis den personen bare bryr seg om utseende og sånn, og liksom ikke kan være seg selv overfor meg eller seg selv, så er da, skjønner jeg ikke. Om vi skal på Norway Cup neste år, det spørs om jeg skal bli... Ja. Her man skal nok. Ja, jeg vet ikke. Vi vet ikke, fordi jeg tror jeg har noen Spania-planer, men... Og det hadde jeg i år også, så det er liksom kjipt. Så jeg skal... Men Spania er bra, da. Ja, Spania er litt. Men det er liksom... Jeg får aldri på Norge. Nei. Så jeg får se hvordan det går. Det får dere se. Dere får følge med på Snapchat-brukeren. Da får vi finne det ut. Vi tar den her. Har dere et forbilde? Og i så fall dem? Et forbilde? Oi, det var du et forbilde, Magnus. PewDiePie. PewDiePie? Ja, jeg har sett på den siden 2010, så... Jeg vet ikke. Jeg holdt det nesten på å si Justin Bieber, men han er ikke et forbilde mer. Han betydde mye for meg på den tiden. Og jeg tror det er han som har gjort meg til den jeg har vært i dag, så... Han var et forbilde, så jeg tror jeg så Justin Bieber, men det han gjør nå er ikke et forbilde. Det er skikkelig teit. Det er barnslig. Så det... Ja, jeg sier før var det Justin Bieber, nå er det pappa. Ja. Hvis dere kunne velge 3 ting å ha med på en ødøy, hva skulle det vært? Ja, hvis vi skulle ha 3 ting på en ødøy, hva skulle vi hatt? Jeg ville hatt PlayStation-kontroll, PlayStation og TV. Ja. Jeg ville hatt en Mac, en Mac-lader, og... Et hus. Nei, ikke et hus. Mest i kontakt. Nei, men... Et hus med mat? Nei, jeg vil ikke valgt mat. Jeg vil ha Mac, Mac-lader, og kanskje en nisse. Ja. Ja, altså, det var Snapchat Q&A. Det var det. Vi fikk ikke svar på det. Nei, dessverre, men... Men vi kommer, kanskje vi tar en toer da. Ja, det kommer nok en toer. Så da kan vi gjøre det. Ja, men tusen takk for, ja, dere må feire for oss at vi er ett år. Ja. Og ja, tusen takk for at du så på den videoen her. Og vi er tilbake i morgen. Ja. Og i overmorgen. Ja. Og helt fram til julaften. God jul! God jul! Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra!